til, Jonne. Ja, mange. Jeg kan kanskje bli dårlig alle godteriet. Ja. Jeg må bare ha to episoder igjen, da. Jonne, spoiler alert! Herregud da, Jorunn. Spoiler sånn og greier. Ja, jeg får trekke, jeg da. Vet du ikke, jeg kunne... Jorunn, igjen? Yes! Nei, det, nei, yes! Det urettferdig. Yes! Hva har vi gjort? Ja, men da er det igjen, igjen og flyt! Jeg er så heldig. Hva kan du holde sekken på meg? Åh, oh, nei, ikke! Nei! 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 Så nå fikk du noe veldig godt å re! Jeg må drikke litt, jeg også. Jeg har en julemarsipan! Du har drikket jo alt, all rusen min, du! Vi har gått i... Smaket ditt, det glad jeg er, du. Er det edderkopp du har, eller? Nei. Jeg har en pølse. Jeg har en pølse. Pølse? Det øler deg, det er ikke bra for noen. Har du ikke byr og ketchup? Ketchup må være godt igjen. Jeg begynner å spise før alle andre, jeg er så fint. Du må vente, det kommer tre! En, to, tre! Og det er fra Nidar. Nei, det er lite smak. Det er god, ja. Veldig lite smak, altså. Det er god. Du kan ikke det. Han er ikke bra. Lige så lenge til deg og lære å skype. Lære å skype. Så vil jeg lære deg også. Men gud, du er. Au! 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 Kjøp deg! Kjøp deg! Det var det nok! Terningkast! Ja!